Og akkurat nå så det klart for vår eget nye stjerneskudd, Mira Craig. Hun på scenen for å trollbinde 10.000 av tilskuddet her. And I wanted to know, yeah, write you a song.
Ja, velkommen tilbake alle sammen til denne fantastiske kvelden I Dakar I Senegal, hvor vi altså for plan Norge. Norge tapte 1-2 I fotballlandskamp tidlig I kveld. Det har vært en utrolig aften etter det. En av de som har bidratt til det Mira Craig. Velkommen. Tusen takk. Hvordan var det å stå på scenen der foran 30-40 000? Helt sinnssykt. Det var det. Bare se på dem, de helt hypa og gærne, og de tar helt av. Ja. Det var helt sinnssykt. Ja. I det hele tatt, du vil være med på dette greiene her. Ja. Fordi... Det for meg det en stor ære, og jeg jo bare lille meg, holdt jeg på å si, og så det alle de andre store artistene som her. Ja. Så det helt sinnssykt å få være her. Første gang I Senegal, første gang I Afrika, og jeg har ønsket å dra til Afrika så lenge, så dette her virkelig, virkelig stort for meg. Hvordan var det backstage da? Det en del kjente artister der. Ja, kjempekoselig. Det var masse god mat, og ja, veldig koselig der altså. Ja. Fikk du gaver av... Ja, danserne som danset for meg. Ja. De hadde med gaver, afrikanske klær, masse forskjellige ting. De hadde en hel bag full av gaver til meg. Og så noen sånne avisklipp som herfra da, som jeg I. Så jeg kom og bare, hei, se, du der, og we love you. Og barna til Josef Dor? Ja, de var... Kjempesøte, og stod og bare, I love you, you're so beautiful. Jeg skjønte ikke alt de sa, for de snakket jo fransk, men de snakket om å synge og danse I hvert fall. Hva gleder du deg nå? Nå gleder jeg meg til å gå ned og se på Lauren Hill, som holder på nå for fullt. Ja. Jeg gikk jo glipp av sist gang. Ja, du gjorde det. Du hoppet ned fra scenen. Ja, ja, så jeg var på sykehuset når hun opptrådde, så nå gleder jeg meg skikkelig til å gå ned og ta en titt, altså. Lauren Hill kommer litt senere, Mira, men akkurat nå skal vi treffe en av de store artistene I Norge, geniale Morten Abel.